Hei alle sammen, det Linda her, og jeg tilbake med et nytt designteam-projekt fra Barnemix. Denne gangen så skal jeg bruke et utklippsark. Det fra Luna Girl og heter Victorian Christmas Digital College Sheet. Kort og greit svar. Jeg har brukt saks til å klippe ut alle motivene. Jeg har lagd til- og fralapper, pakketegger med det. Så skal jeg vise dere, nå viser jeg dere hvordan jeg har lagd den ene. Etter at jeg hadde klippet ut motivet, så bruker jeg en brun sikketusj og bare tegner langs kanten, sånn at jeg ikke får den hvite papirkjernen som syns. Sånn, jeg bruker den tjukkeste siden på tusjen når jeg gjør det. Så jeg har brukt en die fra Tim Holtz som heter Tag and Tie, og stanset ut hvite tagger. Jeg har brukt hvitt, litt tjukt papir fra vanlig kontorekvisita-butikk. Kantene sverte jeg med Distress Ink Pumice Stone. Det er en lys-lysgrå. Jeg synes den gjør seg fint på hvitt. Det blir ikke svarte kanter, men den blir ikke så hard som mange andre ofte kan bli. Og jeg sverte på det forsida og baksida, siden jeg skal bruke begge sidene. Begge kommer til å synes når det her blir hengt på gaver. Så bruker jeg mønsterark, og jeg bruker fra en blokk fra Glitz, som er 6x6, og den heter Joic Snowel. Og jeg har prøvd å bruke litt smårester. Jeg har oppe et par jeg lagde. Brukte hele arket til å lage et sett med tagger. Oppe noen få av de, så har jeg brukt noen rester av andre juleark jeg hadde liggende, som jeg på en måte bare ikke fikk brukt til noen, men de passet akkurat fint å bruke der. Så da gjorde jeg det. Etter å ha limt på mønsterarket, som jeg for øvrig har svertet av kanten på, så tar jeg litt grann osteklutt, som jeg har bare rivet litt grann i, og som jeg limer på med ATG. Jeg bare tar litt grann lim på, og så bare limer jeg den nedpå, sånn. Så snur jeg motivet mitt og fester på 3D-puter. Mønsterarket svertet jeg forresten med Distress Ink Vintage Photo, bare for å si det. Sånn, jeg bruker litt godt med puter, for jeg har ikke lyst til at motivet mitt skal synke sammen på midten. Og så er det bare jobben med å ta alle de små hvite bitene på baksida. Det er alltid en kjempejobb. Så da blir det sånne små hvite firkanter overalt etterpå, men det er noe sånn. Et tips er å prøve å ta det rett over en søppeldunk. Før jeg limer på den, så kommer jeg på at oi, jeg bør stemple til og fra på baksida av taggen. Jeg har et sånt til og fra stempel. Som jeg ikke er helt sikker på hvor det kommer fra. Jeg tror det er kreativ hobby eller kort og godt, men jeg er ikke helt sikker på hvem. Og så stempler jeg med Memento Tuxedo Black Ink. Og jeg bare stempler det fint i hjørnet til og fra. Det står på ganske stor skrift. Jeg synes det passer ganske godt bak på disse taggene. Så da har jeg gjort det. Så limer jeg fast motivet mitt. Jeg limer det litt på skrå. Jeg synes det er litt fint at alt er helt rette linjer. Og så har jeg før jeg nå startet kamera, så har jeg stemplet opp et sånt rundt godhjulstempel fra Kreativ Hobby på hvit kartong. Jeg har stemplet med Versamark Ink, og så har jeg brukt svart embossingpulver fra Panduro etterpå. Og så bruker jeg en sirkelpunch som er 1 inch, og så bare stanser jeg ut motivet. Da har jeg godhjul, og da står godhjul med svart glanseskrift siden jeg har embosset. Så tar jeg på 3D-puter bak på den også. Sånn, og limer på opp i denne hjørnet. Så har jeg vært i garnskuffer og finnet en sånn der frynsegarn. Og siden det var hvitt og med litt glitter i, så synes jeg det passet ganske godt til de taggene her som hadde hvit base. Så da har jeg klippet og passet stor bit av det for å få en tråd i taggen, som da kan knytes fast på pakket eller teipes fast eller hva man nå vil. Så er det en kantpunch fra Martha Stewart med snøstjerner i, som jeg har stadig brukt, og jeg har brukt den for å få snøstjernene, ikke for å få kanten. For da fikk jeg masse små snøstjerner, og så bruker jeg bare helt vanlig flytende lim, som jeg plasserer litt rundt på taggen, og så skal jeg sette snøstjernene rundt. Jeg bruker Pick Me Up Tool fra Silhouette når jeg skal lime dem på, for den har sånn klistregreier den ene enden, så du fester på snøstjerne og tar bort, og så har jeg en spiss plastikkbit i andre siden, som jeg kan
ta ut for å bruke og holde igjen. Så det er veldig lett ut, i stedet for å sitte og pirke med sånne små detaljer som kan bli litt... Det kan bli litt vanskelig med tjukke fingre å sitte på alt dette lille. Så jeg synes det er et verktøy som anbefales. Så limer jeg de litt rundt forbi på teigen. Litt under motivet, litt bort på ostekluten, litt sånn. Passer rundt forbi. Og jeg bruker vanlig flytende lim når jeg skal feste de. Og nå finner jeg fram glitterpennen min. Det er en Wink of Stella-penn fra SIG i farve Clear. Og den bruker jeg rett og slett for å få litt glitter på alle snøstjernene. Nå ble kameraet veldig ute av fokus her, det beklager jeg. Jeg bare tegner lett over alle snøstjernene med dem. Og for å få litt glitter, da blir det litt mer liv i de, uten at den trenger å gjøre så voldsomt mye mer ut av det. Jeg bruker også den samme pennen for å tegne over God Jul-merket som jeg hadde. For da synes jeg det gjorde seg fint. Så ser du, sånn ble den teggen vi lagde her. Litt dimensjon, men veldig enkel og greit. Nå skal jeg ta og vise dere alle de andre som jeg har lagd med samme mønsterarket. Jeg tror jeg fikk 13, det var 13 bilder, så jeg fikk 13 tags, eller 17, nei, 13 tror jeg det var. Det ble ganske mange. Så jeg har kommet ganske godt i gang med til og fra lappene. Så det jeg samler alle på bånd her. Så jeg sier bare takk for meg, og håper du fikk litt inspirasjon her. Så ha en fin dag videre.